Elefanten Per går tur rundt det samme treet hver dag. Da netter sier han hei til uglene som står der, samme sted som hun sto i går. Da netter der, så står ugla der igjen. Per spør om hun vil være med og gå tur med han. Det vil hun. Ugla sto der da netter også, denne gangen en litt nærmere Per. I dag vil hun også være med og gå tur med Per. De avtaler å gå tur sammen neste dag. Ugla og Per går tur hele veien sammen. Også i dag går Ugla og Per tur sammen, men da skjer noe spesielt. De kysser, og det forandrer resten av livet de sitt.